Hei igjen, og takk for at du ser på. Nå skal vi kikke nærmere på et produkt jeg fikk i gave av en venn. Pokémon Snacks sjokoladesmak av Tohato. Før vi fortsetter, må jeg bare innrømme at min japansk ikke er den sterkeste, men vi gjør et hederlig forsøk. Her er toppen av esken, med ingredienser, produksjonssted og næringsstoffer. Her er bunnen, kontaktinformasjon til kundeservice, best før-dato og strekkode. Og som et formelt krav fra Mattilsynet må alle importører oversette viktig informasjon for forbrukeren. Her får de bonuspoeng for å fremheve ingredienser som kan fremkalle allergi og intoleranse. Forsiden av esken prydes av hovedmaskotten til The Pokémon Company, Pikachu, som er en gul elektrisk mus. Her ser vi Pikachu midt i et hopp, et øyeblikk av ren begeistring og entusiasme. Han smiler bredt med store skinnende øyne. Armene og kroppen er fremoverlent, som om han skal hoppe rett inn i armene til sin aller beste venn. Mens til høyre ser vi en fotografisk representasjon av hvordan snacksen ser ut. For de av dere som ikke var barn under 90-tallet, så hentyder dette designet til en pokéball. En pokéball er en ball man kaster på en Pokémon for å fange den. Monsteret blir omgjort til ren energi, bindes til ballen og blir dermed din eiendom. Man kan anse ballen som et bur, som kan gjøre seg selv så liten at man får plass til den i lommen. Derav navnet Pokémon, Pocket Monster, Pocketto Monster, eventuelt lommemonster. Ingen vet hvordan det er å være inne i en slik ball, men vi kan bare anta at det er inderlig og godt. På denne siden av esken får vi indikasjoner om at det følger med klistremerker som kan brukes til både notatblokker og kaffekryss. På høyre side har vi en kneppe med eksempler av hva man kan forvente seg, og hvis min logikk ikke feiler, så kan man samle på opp til 40 forskjellige. Jeg føler jeg må adressere elefanten eller musen i rommet. Det skjer veldig mye her. Farger, skrifttyper, mønster, monstre og en enorm informasjonstetthet. Men på et vis er det balansert, dynamisk og sprudlende. Det er en viss lekenhet, en livskraft, en «her er jeg og alt jeg har å tilby» type stemning. Er denne generøsiteten en form for kjærlighet? Som nordmann kan man bare undre. Fange, fange, fange alle nå. Fange, fange, fange alle nå. Tusen takk for din tid, og på gjensyn.